Yes, det er umulig for seriøse eiendomsutviklere å bygge uten bærekraftfokus i dag. Så han har nok backing fra finansbyråden som nettopp gikk, og resten av politiske ledelsen i Oslo. Men likevel, jeg synes det er modig av en direktør som primært er satt til å skape verdier av indre fliene i fjordbyen, og satser så tungt på hele bredden av bærekrafttema som Hav gjør på Grønli Kaja. Så vær så god, Kjell Kalland, administrerende direktør i Hav, eiendom Østkantens fjordby. Hva kan vi vente oss? Og når vi snakker internt om hva er det Hav-eiendom er til for, altså hva er meningen med livet til Hav-eiendom, da er det to pilarer som vi snakker om. Det ene er at vi skal være kommersielle. Det svever over alt vi gjør. Vi skal tjene penger på den virksomheten vi gjør, som alle andre eiendomsselskaper. Og vi lever i konkurranse med de fra dag til dag. Det må vi ha med hele tiden. På den andre siden, alle de verdiene vi skaper, alle de pengene vi tjener, det går rett videre til Oslo Havn, som så forvalter de pengene på sin måte. Jeg skal komme litt til det. Det andre oppdraget vi har fått er å skape mer verdier for byens befolkning. Og da har vi jo allerede snakket om penger, så det er altså ikke penger, det er noen andre merverdier som vi skal skape. Det er gode rekreasjonsområder. For ikke så veldig lenge siden så åpnet vi, så her vet du, her skjer noe. For ikke så lenge siden så åpnet vi jo Operastranda, det feide forbi på den forrige sliden. Som er finansiert av oss, sammen med Oslo Havns utvikling. Sørengabadet på samme måte, havnepromenader og så videre i Bjørvika. OSU kommer til å bruke 1,1 milliard på dette. Hav-eiendom kommer til å bruke 2,2 milliarder kroner på dette før vi er ferdige i Bjørvika. Det er enorme beløp, men til gjengjeld så er det enormt viktig for Oslo. Men pengene vi ellers skaper, de overføres til Oslo Havn. Og Oslo Havn har mange hull å putte de pengene i. Det er ikke bare til kraner, kajer og containerhåndtering. Også Oslo Havn gjør arbeider for byen i sjøfronten. Og det bildet vi ser her, det er Rådhusbrygge 2, som i 2019 ble kåret til Norges beste uterom, og det er Oslo Havn som står bak. Og de har bygget Bekkelagsbadet, 13-parken, Akershus-utstikkeren og så videre, så videre. Det er mye, de har mange hull å putte de pengene i de også, til beste for byen. Men det kanskje det aller viktigste perspektivet er det som er klimaeffekten. Det å ha en moderne havn og få overført transport av varer til kjøl i stedet for med lastebil, har en enorm klimagevinst. Det er sånn 60% reduksjon i klimagassutslipp ved å frakte ting på kjøl i stedet for med det vi populært kaller dekk og diesel. Nå så fraktes det 280 000 konteinere til Oslo Havn. Og det er bare konteinerne. Det er 140 000 trailere som kommer et eller annet sted ned fra Europa, som er spart ved å få det inn over Oslo Havn. Og det er som sagt bare konteiner i tillegg som kommer jo tørrbulk og våtbulk. Våtbulk for eksempel, 40% av drivstoffet som brukes i Norge, det kommer inn over Oslo Havn. Veldig mye går videre med tog til Gardermoen. Så vi skaper altså sentrumsnære arbeidsplasser, sentrumsnære boliger, alt dette rettelag for å gå og sykle og kollektivreiser. Vi skaper rekreasjonsmuligheter, og vi skaper møteplasser med den utviklingen som skjer. Og overskuddet fra Hav-eiendom går altså rett videre til Oslo Havn, som bruker pengene i neste runde. Det er en stor effekt for Oslo, både befolkningsmessig og i forhold til klimautvikling. Men som finansbyråden var innom, altså bærekraft har mange aspekter. Og økonomi, det har vi tenkt lenge på, de fleste av oss. Miljø, det økologiske aspektet har kommet sterkere og sterkere. Han nevnte jo selv Powerhouse, som på en måte har drevet bransjen fremover på ett område. Men de sosiale aspektene har ikke hatt det samme
fokuset tidligere. Og det vi jobber med nå er jo å få dratt dette sosiale aspektet sterkere inn når vi ser også på utvikling, byutvikling, og se de sammenheng med de økonomiske og de økologiske aspektene. Og det er liksom motivasjonen vår for å gjøre dette. Så nå går vi altså videre med å skape enda ytterligere mer verdier for byens befolkning. Og sånn som vi da, altså der vi holder til i å gjøre mesteparten av vårt arbeid, det er i bydel Gamle Oslo. Og dette tallet fra SSB, det viser hvor stor andel av personer som har lave inntekter i vårt nærområde. Og som man ser her, så er det stor forskjell på andel nord og syd for sporene ut av Oslo S. Det har vi veldig stort fokus på. Det må vi håndtere i det vi gjør på veien videre. Det betyr ikke at det kommer til å bli en masse billige boliger i Grønlikaia. Det må ingen ha noen illusioner om. For det første er det svindyrt å bygge der. Og i tillegg så skal vi altså overføre midler til annet bruk i havna. Men det betyr at vi må gjøre mye med områdene rundt de bygningene. Og derfor har vi lagt stor vekt på å få til en god medvirkningsprosess knyttet til Grønlikaia, og som fremdeles faktisk pågår og vil pågå lenge, men den går i trinn. Vi har en ekstern evalueringsgruppe som ser på alle de innspillene som har kommet inn, flere hundre. Den kommer i løpet av en 3 ukers tid. Jeg vet ikke hva som kommer til å stå der i forhold til hvilke anbefalinger de kommer med om hva vi skal gjøre i utområdene, langs sjøen, i buffersonen, altså det grønt området mot industrihavnen. Jeg er veldig spent, men dette er en del av det arbeidet vi da holder på med. Grønlikaia er et stort prosjekt. En kilometer sjøfront. Fra Skøyen til industrihavnen så er det 9 kilometer, så en veldig stor andel av havnepromenaden. Det volumet som er regulert der er dobbelt så stor som det som er på Sørenga. Mange snakker om Filipstad. Det volumet som Oslo Havn eier på Filipstad, altså Grønlikaia, er 3/4 av det volumet. Så det er et ganske stort område, store volymer som vi skal ha. 2000-3000 arbeidsplasser, 1500 boliger. Og denne størrelsen er viktig for å gi oss muligheten til ikke bare å tilrettelegge i sjøfronten, men også være med på å utvikle bransjen, sånn som denne metodeutviklingen, som vi skal høre mer om senere. Altså at vi har den muligheten. Vi trenger et volym for å få det til. Vi har en medvirkningsprosess. Vi har dette DEIG-prosjektet som vi jobber videre med. Og nå har vi fått en tilbakemelding fra Plan- og bygningsetaten på planinitiativet vårt. Nå kan vi se hva kan vi gjøre for å bedre forholdet for livet under vann. Nå vet vi litt mer om også hvordan Plan- og bygningsetaten tenker. Og husk at langs Grønlikaia så er det mange verneverdige blokkmurskaier. De må bli værende, så vi må også tenke hvordan får vi til liv på utsiden av disse bratte, dype kaiene som også Finansbyråden var innom. Ja. Så bare litt sånn oppsummert til slutt. Oslo Havn har eiendom. Det er betydelige ambisjoner i styrene for å drive frem en helhetlig tenking rundt bærekraft. Alle aspektene. Og det har vi muligheten til å gjøre. Vi, blant annet Grønlikaia-prosjektet, og samtidig skape ganske unike muligheter for rekreasjon og et fantastisk bomiljø. Ja. Det er superspennende å høre på det, og ambisjonene som har vært gjennom å legge på bordet, og de mandater dere har fått ovenfra. Og vi synes det er superspennende å jobbe sammen med dere om Grønlikaia.
Og det ser jo at alle pengene som genereres, for det er jo en del penger i det her, blir da kanalisert inn i gode formål, som blant annet omstilling til klimavennlig havnedrift og så videre. Men det er et spørsmål her som kommer da egentlig som kommer gjennom chatten, og ifølge Rovers, da, som har utviklet donut-modellen, så bør grunneierne og investorene vurdere å nedskalere marginene. Med hensyn til sosial bærekraft, du nevner jo seg selv som et tema som kommer opp. Så er det helt konkret spørsmål, hvor mange leiligheter vil ha avsett til prisregulert utleie, eller dele leiligheter og så videre, på grunn av Kaja? Det er for tidlig å svare kanskje, men helt konkret. Nei, ja, men så skal vi også være klare over at i den grad man nedskalerer fortjenesten, så er det også mindre midler å pløye videre til Oslo Havn og, den, og tilrettelegge for den klimavennlige transporten som de jobber for. Mm. Så vi skal hele tiden, og det her dette helhetlige aspektet kommer inn. Sånn. Du kan ikke gjøre en ting uten at du samtidig analyserer konsekvensene for andre områder. Mm. Og det er det som er så interessant med denne metodikken. Jeg kan ta et annet eksempel som ikke går på boliger, men som er havnepromenaden. Altså det gjelde områderegulering for Grønlikaja sier at det skal være at havnepromenaden skal ligge bak, altså på innsiden av private boligblokker ute i sjøen. Vi foreslår å flytte denne havnepromenaden ut. Jeg har ikke opplevd noen som har noen motforestillinger mot det. Men så skal vi være bevisst på at det å flytte 500 meter havnepromenade ut i sjøen, kanskje i 20 meters bredde, det har en effekt i forhold til materialbruk, klimagassutslipp og så videre og så videre. Og da må vi analysere, er det riktig at den skal gjøres for det første hele veien? Skal den være så bred? Skal det være andre materialer? Altså, det den helhetlige tankegangen som vi nødt til å trekke inn i all planlegging vi har. Og dette gjelder mange tema hvor det kanskje er en del sånne sannheter som kanskje ikke har blitt analysert godt nok, som vi må se er det mulig å gjøre det. Vi oppnår det samme, men på en litt annen måte, med mindre utslipp, eller med mindre klimagassutslipp, for eksempel. Mm. Og sånn vil det også være da, for dette med boligsiden. Det finnes jo mange måter å skape gode bomiljøer for mange, og det å finne alternative boformer, det er definitivt noe vi kommer til å jobbe med. Men i hvilken grad man kan subsidiere boligene, for det er jo litt det som jeg leser at det ligger i spørsmålet, det er en annen problemstilling. Det kan være en deling av arealet som gjør at boligene generelt blir billigere, men man deler på noen arealer, for eksempel. Ja. Dette leter vi etter. Det finnes jo en god del som tester litt ulike metoder rundt både i Norge og sikkert også i Amsterdam. Så det er viktig å lære på denne type områder av det andre gjør. Mm. Ja, så jeg skjønner at den diskusjonen om det er mulig å avsette noen leiligheter til, på en måte, ja, til noe annet enn markedspris, da, sånn at den er ikke avsluttet. Absolutt ikke avsluttet, men la oss si det sånn, den ligger ikke helt i mandatet vårt i dag da. Nei, skjønner jeg. Ok, tusen takk skal du ha. Takk for det.